Hej folkens, nu har jeg fået 20 abonnenter, så det står stor pris på det, og dere er best. Så har jeg fått 11 likes på dere, nei 12, på dere klasse- og videoen, og det er helt sykt. Hvis vi greier å få 50 og 100 en gang, skal jeg gjøre noe helt vilt. Men skriv hva jeg skal gjøre, siden jeg har fått 20 abonnenter. Så lik og kommenter hva jeg skal gjøre, og abonner. Ha det!